Rock'n'roll, ja, du er inne igjen. Det som jeg kan fortelle om, jeg måtte lage en stordag her oppe. Hvordan vi skulle finne på, hvem vi skulle finne på. Dette en gammel husmorskole og landbruksskole. Se de fine bildene, ikke sant? Så det statusen ut på det hver husmor i mange år, men nå føler jeg det tilbake. Og det status, en familie råd til han og inne hjemme. Så ungene kan få vekse opp med en forelder i hjem, så det stod. Anyway, nå skal jeg gjøre status på det, så 27. juli skal vi komme Norges beste husmor. Ja, er det noen ifra Jæren som er kvalifisert å være Norges beste husmor? Helt klart å kvalifisere. Det er til hver en kandidat, altså de bør ha lagt middag i 20 år, det må ikke være en flopp. Også må de ha husmor, det kan være en mann også, altså, men det må være den personen som danner et hjem. Så de som vekser opp i oss, de føler de kommer hjem. Man må lage skikkelig mat, pizza og sånn funker ikke for skikkelig husmål, så det kan være en gang i vego, men ikke fire dag i vego med grandiosa, det funker ikke som en husmål. Og så må du rett og slett ha litt ting litt på stell, ha det koseligt. Få familien til å føle at de vokser opp i en heim. Kjenner du mange gode husmødre? Å, veldig mange. Og jeg vet jo den tiden jeg drev som Klausia har reist rundt på Garalbjerg og sånn, så hadde vi alltid innbyttet på middag. Nå, på Garalbjerg, da var det noe 11:30, da var det middagen. Og så var det meldet meg at det er 15:30, det er jo sånn. Nå er jo middagen, men jeg tror de fleste hjemme det er på lørdagen og søndagen. Ikke sant? Nå, det ble i hvert fall veldig travlt midt i vekene, når alle bare arbeider alt er stress til å få til det da. Men noen sånn veldig hardt arbeid, det greier det også.